Ja, takk og lov. Vi skal prøve å komme gjennom resten av dette fesebrevet i kveld, tror jeg. Hvis det går som jeg tenkte. Det har vært en del timer og mange forskjellige tanker i fesebrevet av de rike brevene. Men vi var der inne i fesebrevet, det femte kapittel, og var inne på de tinger som har med formaningen å gjøre. Etter det er grundig understrekt og stått fast at vi er utvalgt. Og det med utvelgelse, det blir bare en sannhet som for mitt velkomne i hvert fall fyller meg med større og større glede. Vi sang det jo i en sang her, jeg vet ikke hvor mye de tenkte på det, de som skrev den sangen med pinsvenn og sang nå av full strupe og full hals i alle år, som jeg kan huske, at vi er utvalgt hvor stort før en verden ble gjort. Ved hans nåde vi faller er bort. Intet makter nu å rive meg ut av hans sterke hånd. Det er sterke ordet, spesielt hvis man ikke mener noe med det. Men det er i hvert fall sånn som det er skrevet, og det stemmer veldig godt med skriften, gjør det ikke det? Pris og Herren. Hvor mange som ble frelst til syvende og sist? Inn i Guds himmel, det vet ikke jeg. Men det er mange tanker som en kan gjøre seg. Det er et prinsipp liksom i det som Gud har skapt, som noen kaller one of a million. Har du hørt det? One of a million? En av en million. Sånn som lofotorsken, når den legger egg, jeg synger det vel, han der sangeren om den lofotorsken, at det er av alle de allverdens egga i den rogna, så er det kanskje bare en av en million som noen gang blir en lofotorsk. Av de masse stjerner og i hele firmamentet som Gud skapte, millioner, er det bare en som der bor mennesker på. Det sier Bibelen at jorden gjorde han til et bosted for mennesker. Så hvis noen tror at menneskene skal befolke andre planeter, så har de Guds ord imot seg. Så sånn er det. Når sæden skal slåss med millioner av sædceller om å befrukte egget, så er det bare en som får gjort det. Alt det andre er bare bortkastet. Den eneste som det var bare en sædcelle og ett egg, det var når Jesus ble til. I det himmelske så var det ikke slik at en hel masse virvlet rundt og lurt på hvem som traff frem, men det var nøyaktig utvalgt og beregnet. Da Israel reiste ut av Egypten, så var de noen anså 2 millioner, kanskje 2,5. Noen anså i hvert fall 2 millioner når de dro ut av Egypten. Og mange av de var det som kom til Kanaans land? 2. One of a million. 2 av dem kom til Kanaans land. Så sånn er det. Sånn er det, men vi skal ikke legge noe matematikk i det. Herren alene får ta hånd om det. Men nå skal vi bare se litt videre på, bare gå litt fort forbi. Jeg tror vi var inne på det sist. At der i slutten av det femte kapitlet så talte Gud om ekteskapet, og han talte om menigheten. Vi skal se litt nærmere på det etterpå. Men bare først ta det som står i det sjette kapitlet, hvor der er omtalt de som skal gjøre tjeneste. Altså de som er tjenere, de som er slaver, det er jo på gresk du olos, altså som betyr en slave. Og så er det de andre som er slaveeiere, som han taler om i det 9. verset, dere herrer, og i det 5. verset, dere slaver, dere du olos, dere tjenere. Så taler han om dem, og over det hele, så vi var inne på sist med hensyn til det 5. kapittel, og hustruen i det 23. verset, eller 22. verset, dere hustruer, underordnet dere under deres egne menn, som under Herren. Altså hele tiden så er det Herren det dreier seg om. Det dreier seg ikke om å underlegge seg en mann, men det dreier seg om å underlegge seg Herren. For å underlegge seg mannen, så må du se Herren i mannen. Du må se Herren i mannen. Akkurat som Jesus tok en mynt, da de sa, er det rett å se seg skatt? Så tok han en mynt, og så sa, hvems bilde er det som er på den mynten? Så sa de, det er Cæsars. Hvems bilde og hvems påskrift er det? Det er Cæsars. Så sa han, hvis dere ser Cæsar i den mynten, så gi den til Cæsar. Men hvis dere ser Herren i den, så gi den til Herren. Amen. For all sølv og gull hører Herren til, men ser du bare Cæsar i den, så bare for all del gi den til Cæsar. Men hvis alt av mynter skulle gis til den som har bilder på seg, i Norge også med bilder, og framfor alt med den norske banks signet og stempel av banksjefer og finanssjefen, eller hva skal jeg si, her i landet, så ville det jo ikke være 5 øre som kom i kollekten. Da ville alt gå til å betale skatt.
eller til Cæsar. Men vi må se Herren i det. Og det er sånn som kvinnen, hun må se Herren i mannen. Og så på den andre siden så er det, i det 25 verset, dere menn. Dere må se Kristus i konen. Han sier, der, elsk deres hustru, liksom Kristus elsket menigheten. Dere må se menigheten i kona. Dere må se Kristi legeme i kona, for menigheten er jo Kristi legeme. Han går videre og taler om det. Altså at det kommer an på hva du ser i det, som gjør at du kan gi det hen til det. Og så går han videre her og skriver, dere barn, i det 6. verset, vær lydig mot deres foreldre i Herren. Hva betyr det? At barna må se Herren i sine foreldre. Når det står i Rombrevet 3. kapittel at barn skal bli ulydig mot sine foreldre, det er jo et endetidstegn, som også Paulus skriver i 2. Korinterbrevet, nei, 2. Timoteus er det ikke der, også i 3. kapittel, hvor han skriver at barn skal være ulydig mot sine foreldre. Ulydig mot sine foreldre. Det er jo også fordi de ser jo ikke Gud i sine foreldre. De har ikke noe motivasjon for en sann, ekte lydighet. Da må du se Gud i det. Så når det står vær lydige mot deres foreldre i Herren, så kan vi ikke bare si til hvert barn som sier, jeg ser ikke hverken Jesus, jeg ser hverken mamma eller pappa, så jeg bryr meg ikke om hva de sier. Men allikevel så må foreldrene leve slik at barna ser Gud i det. Ser Krist, ser rettferdigheten, ser frelsen, ser det ekte, det sanne, det som er noe, at de ser det i sine foreldre, før foreldrene kan overføre det til barna. Og så har du det samme her igjen med tjenerne, at han sier det at tjener vær lydig mot deres herre etter kjødet, 5. vers i 6. kapittel, med frykt og beven i deres hjertes enfold, som mot Kristus. Altså du må se Kristus i Herren. Du må tjene Herren din i den samme ånd som du tjener Kristus. Hvilket med andre vis, denne Herren ber deg gjøre noe som er imot Kristus, imot sannheten, imot det som er rett og rettferdig, så kan du ikke gjøre det. Du må lyde Gud mer enn mennesker. Det var det Peter sa når de var for det høye rådet og ble denkt og slengt i Askasjota, så sier han, vi må lyde Gud mer enn mennesker. Det er en autoritet som står over alle mennesker. Ja. Det er mange som misforstår de verset som han skriver i 2. Timoteus, 2. kapittel, han skriver at vi må gjøre forbønn for konger og de som er høyverdige for alle mennesker, for at vi kan leve et stille og rolig liv i all Guds frykt. Han sier vi må be for dem, slik at vi, med de myndighetene som er, allikevel må få rom til å leve et liv for Gud. Det er det som ligger motivasjonen i den bønnen. Det er at ellers så vil myndighetene, som jo vi har kampen mot makter og myndigheter og verdens herren i dette mørket, men at Gud må holde myndighetene på sånn et nivå, at det ikke hindrer vår i vår gudstyrkelse. Det er jo det som ligger i det. Og så sier han videre her at hvordan de skal tjene, ikke med øyen tjene og alt det. Dette her, vi skal ikke komme så veldig mye inn på det, men han sier der videre til i det 9. verset til de som er sjefene på jobben, også dere herrer, slaveeiere, gjør like så mot dem, så det lar være å true, da dere vet at både deres og deres slavenes og deres slaveeiernes herre er i himlene. Altså dere må huske at dere er ikke herre uten at dere har en herre i himlen. Dere må handle som beviser at dere ligger under en herre i himlen. Sånn leser jeg i hvert fall denne skriften som vi leser her. Og i Titus 2, og vers 9-10, der skriver han, tjenere skal du formane til å være lydig mot sine egne herrer i alle ting og tekkes dem, ikke si imot, ikke være utro, men vise all god troskam, for at de i alt kan være en pryd for Guds, vår frelsers lære. Altså, du må være lydig mot din herre i den grad at den lydigheten bringer en pryd, en ære, over vår Herre og frelsers lære. Og hvis du da, hvis Herren ber deg gjøre noe galt, så bringer ikke det noen pryd over Herrens lære. Derfor så må hele tiden motivasjonen for tjeneste være at Herren også må være under en høyere Herre, for at du skal tjene ham, sånn som det står her. 1. Peter 2, 18, dere tjenere vær deres Herre undergitt i all frykt, ikke bare de gode og rimelige, men også de vrange,
Så alt dette, alle disse versene som jeg tror jeg sa sist også, viser at i vårt arbeidsliv, i arbeidslivet, i vår bestrebelse for det daglige brød, for hvis noen ikke arbeider, skal han heller ikke ete. Men dersom vi eter, så må vi ha arbeid for det. På en eller annen måte har vi gjort oss fortjent. Det er ikke alle som kan arbeide, de er arbeidsuføre. Men de som kan, de må arbeide for det. Det sier Bibelen. Det sier Bibelen. Og i dette med å få sitt daglige brød, så møter vi altså vanskeligheter hos herrene. Men ikke sånne vanskeligheter som ikke Bibelen har tatt høyde for å rettlede oss i. Hva så med arbeidsgiveren som jeg leste om? Kolossenserbrevet 4, vers 1. Dere herrer, gjør imot deres tjenere det som er rett og rimelig, for dere vet altså også dere har en herre i himlene. Det skriver Paulus Kolossenserne. Dere har en herre i himlene, så den måten dere som sjefer behandler deres undersåtter på, må reflektere at dere også ønsker å bli behandlet godt av en herre som står over dere. Hvis ikke dere søker å bli behandlet rett av Herren i himmelen, ikke sant? Så må dere ikke gjøre urett. Hvis dere søker å bli behandlet rett av deres Herre, så må dere som Herre handle rett med de som dere er Herre. Amen. Så enkelt er det. En veldig enkel beskrivelse. I Jeremias 22, 13-14, så beskriver profeten der en dårlig arbeidsgiver. Og jeg slo det opp, der står: «Ved han som bygger sitt hus med urettferdighet og sine saler med urett, som lar sin neste trelle, som lar sin neste av sin arbeider, trelle for intet, og ikke gir ham hans lønn, som sier, jeg vil bygge meg et rommelig hus og luftige saler, og som hugger ut vinduer på det og paneler det med sedertre og maler det med rødt.» Og sier, «Ved den som driver et sånt arbeid, og driver slaver til å gjøre det, men ikke gir dem deres rettmessige lønn.» Bibelen er full av oppfordringer til rett og rettferdig i arbeidslivet. Det er noe som LO og Norges Arbeidsgiverforening burde lese. Det var Bibelen der om sånne ting. Jakob 5. kapittel og 1-6 vers. «Og nu dere rike, gråt og jamre over deres ulykker som kommer over dere. Deres rikdom er råtnet, og deres klær er blitt møllett. Deres gull og sølv er rustet bort, og rusten på det skal være til vitnesbyrd mot dere og ete deres kjøtt som en ild. Dere har samlet skatter i de siste dager. Se den lønn som dere har forholdt arbeiderne, som har skåret deres arker. Den skriker, og høstfolkenes rop er kommet inn for den herre Sebaots øre. Dere har levd i vellevnet på jorden, altså deres sjefer. Dere har levd i vellevnet på jorden efter deres lyster. Dere har gjødd deres hjerter på slaktedagen. Dere har domfelt og drept den rettferdige, og ingen gjør motstand mot dere.» Han sier det at de har forholdt arbeiderne lønnen, ikke gitt rett lønn, det roper, det skriker opp i den herre Sebaots øre. Det er den siste bibeltimen som jeg holdt. Jeg ble bedt om å holde bibeltime på predikantkonferansen på Sørland blant pinsvennene. Det var den siste bibeltimen jeg holdt. Det var fra dette verset her. Jeg talte om et emne som jeg kalte profetene og profitørene. Hvordan vi som evangelister ble avsvitt med luselønn, som gjorde at samtlige slutta, orket ikke holde på lenger, mens de andre satt med brukbare gasjering og brukte pengene som kom inn. De brukte det på flotte lokaler og på flotte andre ting. Mens de som skar akrene, som sørget for at mennesker ble frelst og forkynte frelst i evangelium, de fikk null og niks og ingenting. Ja. Feite hyrder og magre får, som Esekiel skriver om. Feite hyrder. Jeg vil komme, sier, over hyrdene, de som fôrer seg selv med fette, ullen, klær de seg med, og så videre og så videre. Og så sier han, jeg vil komme over disse feite hyrdene, og så vil jeg styrke de magre fårene. Ja. Det er et veldig viktig budskap i Bibelen, som vi burde legge inn oss. I 5. Mosebok 24, vers 14-15, skal jeg ikke ta mer om det da, der står det: «Du skal ikke gjøre urett mot den nødlidende og fattige dagarbeider, enten han er en av dine brødre, eller en av de fremmede som bor i ditt land, rundt om i dine byer. På dagen skal du gi han hans lønn, og før solen går ned, for han er fattig, og stunder etter sin lønn, ellers kunne han rope over deg til Herren, og du skulle få synd over deg.» Det er noen arbeidstagere, vet du, noen arbeidstagere, jeg håper ikke du er en av de, eller har vært en av de, som
i ditt arbeidsforhold har vært redd for sjefen. Du har vært redd for å være bibeltro i ditt arbeidsforhold. Og måtte gjøre ting som har stridd imot din samvittighet, fordi sjefen forlangte det, og du var redd for å miste jobben. Vet du det for noe? Det er lett forståelig, men det er en manglende tro på ordet. Herren sørger for de som holder på sitt ord, som holder på Herrens ord. Og noen sjefer, de er så redd for at bedriften ikke skal gå med tilstrekkelig overskudd, at de underbetaler de ansatte, og det er det jo mange av, som er underbetalte. Fordi ledelsen og profitørene, de er så redd for at bedriften ikke skal gå med nødvendig balanse og overskudd. Hva er disse sjefene, om de er troende? De er vantro mot ordet. Gud beskytter den som gjør sin gjerning i frykt mot Herren, både når du er arbeidstaker og arbeidsgiver. Sånn er det bare. Herrens beskyttelse hviler over dem som søker først Guds rike og hans rettferdighet. Du leser om en veldig fin sjef i Bibelen. Det er Jesus som preker han om han i Lukas 15, og vi bruker ikke å preke så mye om faren da. Vi bruker å tale om den fortapte sønnen. Og alle grisene og alt dette. Men vi snakker jo om faren som kom og tok han i møte. Men det som også Jesus beretter i den lignelsen, da den fortapte sønnen kom til seg selv, så sier han, Men da han kom til seg selv og sa, hvor mange leiefolk hos min far har fulgt opp av brød? Men jeg setter mitt liv til her. Han sier, hvor mange leiefolk hos pappa har fulgt opp av brød? Er ikke det en fin attest å få for en sjef? At de som jobber for ham har fulgt opp. Mangler ingenting. Og sånn skulle det være i alle leiefolk. Så er det dette med at menigheten, som jeg vil bare så vidt komme tilbake til, at menigheten er Jesu Kristi brud. Som vi leste om at Kristus elsker menigheten, så er mennen skyldig, det er 5. kapittel 28. vers, sine hustruer som sine egne legemer, den som elsker sin hustru elsker seg selv. Ingen har noen gang hatet sitt eget kjød, men han fører og varmer det, liksom Kristus gjør med menigheten. For vi er hans legemeslemmer, derfor skal mannen forlate far og mor og holde seg til hustru. Og de to skal være ett kjød, denne hemmelighet er stor. Men jeg tenker hermed på Kristus, og på menigheten. Kristus og på menigheten. Vi har jo hatt litt debatt om det. Noen iblant oss i Nardus, også av forkynnere, har hatt et litt annet syn på hvem er bruden. Og sikkert, og jeg har hatt mange taler og bibeltimer om bruden og hva det er. Og det er mange forskjellige aspekter i det. Men la oss slå det fast her ut fra Efeserbrevet, at den samlede menighet er Jesu brud. Det står ikke han elsket enkeltpersoner og ga seg selv for dem. Han elsket menigheten og ga seg selv for dem. Liksom han, mannen før og varmer sin hustru, så før og varmer Kristus sin menighet. Det dreier seg altså om den samlede menighet. Den første Adam hadde en brud som heter Eva. Den siste Adam har en brud som heter menigheten. Og hele legemet, hvert eneste lem hører med til den bruden. Det er han som er hodet, og det er hun som er legeme, som vi leser om her i Efeserbrevet. Så er det at Paulus skriver i 2. Korinterbrev 11, vers 2, for jeg er nidkjær for dere med Guds nidkjærhet. Jeg tror lovet jo dere, sier han, med en mann, for å fremstille en ren jomfru for Kristus. Men jeg frykter for at liksom slangen dåret Eva ved sin livsgang, og så dere dåres ved slangen sist, og lokkes bort fra den enfoldige troskap mot Jesus Kristus. For når der kommer noen og forkynner en annen Jesus, et annet evangelium, en annen noen. Alt dette som han da taler videre om. Han sier, jeg tror lovet dere. Han sier ikke at han foretår en trolovelse med enkeltpersoner til Jesus, men dere, sier han, i menigheten. Så det er tydelig at Paulus regner på at hele menigheten, den er, han skriver dere som, ja, men det måtte vel være noen i Korint som er mer brud enn de andre. Nei, det var ikke det. Han skriver, du vet, i 1. Korinterbrev 1 og vers 1-2, Paulus, ved Guds vilje kalt til Kristi, Jesu apostel, og broderen Sostenes, til den Guds menighet,
som er i Korint. Han sier ikke til enkelte brudesjeler i Korint. Han sier til den Guds menighet som er i Korint, hellige til Kristus Jesus, kalte hellige til like med alle dem som på et hvert sted påkaller vår Herre Jesu Kristi navn deres og vår. Han skriver til alle de som på et hvert sted, til og med tid, påkaller vår Herre Jesu Kristi navn deres og vår. Han sier, dere er menigheten. Det er det han skriver her. Han skriver det. Han skriver at han skriver til menigheten, til den Guds menighet som er i Korint. Men ikke bare Korint, men alle, til like med alle som på et hvert sted påkaller vår Herre Jesu Kristi navn deres og vår. Så hele menigheten, den er Kristi Jesu legeme. Ja, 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 men hva med disse her skrøpelige da? Han skriver, jeg kunne ikke breke som det, til dere en gang som til åndelige, men bare som til kjødelige. Jeg prøvde å stappe i deg noe fast føde, men måtte fremme tårtesmukken, der tålte ikke fast føde, der måtte ha melk. Ja, dere er også bruden. Ja, men hva med de som vi blues ved, som vi må kle med større bluferdige, som er på lege, men likevel så pass, hva skal jeg si, at man blues ved, skammes ved, at man må dekke det til? Ja, de er også bruden. Han skriver det. Han skriver til hele menigheten. Hele menigheten. Vi skal ta frem det verset etterpå. Efeserbrevet 5 fremstiller først og fremst Guds kjærlighet til sin menighet. Og det er skrevet på så sterkt et måte som kjærlighet imellom to parter overhovedet kan uttrykkes, som det ble gitt til Adam og Eva. At i dem lå det en kjærlighet som kun passer på hverandre. De kunne nok like dyr og like det ene og like det andre, og like naturen og glede seg over ting, men det var en ting i dem som kun kunne tilfredsstilles ved å møte den andre. Og sånn er det med Kristus og menigheten. Så skriver han her i det femte kapittel, at Kristus elsket menigheten, i 25. verset. Kristus elsket menigheten og ga seg selv for den. Jeg har lyst til å se at Guds kjærlighet til sin brud, er i fortid, og i nåtid, og i fremtid. Og det beskriver, denne kjærligheten er beskrevet her i Efeserbrevet 5, som en kjærlighet som var ifra evighet. Han skriver, Kristus elsket menigheten, og ga seg selv for den. Når tid ga han seg selv for menigheten, var det på Golgata? Ja, der kan du se at det ble ratifisert, eller der ble det omsatt i handling. Men du vet, i det 13. kapittel i Åpenbaringen så står der, du kan det i går som helst, men ta det som det står i det 8. verset, alle dem som bor på jorden skal tilbede dyret, hver den som ikke har fått sitt navn skrevet i livets bok hos lammet som ble slaktet før verdens grunnlov er lagt. Og det stemmer jo med det som Peter sier også, han sier at han som var kjent, at vi er kjøpt løs fra vår dårlige ferd som var for fedrene, ikke med forgjengelige ting, gull eller sølv, eller med blod av okser og kalver, han skriver, men med Kristi dyre blod, han som var kjent før verdens grunnlov ble lagt. Men ble åpenbart, men han var kjent. Lammet var kjent. Det er ingenting før og etter hos Gud. Alt som var etter var før. Så han elsket oss, og ga seg selv for menigheten før noen fysisk menighet fantes. Men menigheten fantes i Guds evige plan, men fysisk fantes den ikke. Og fysisk fantes ikke Gud i et legeme før Gud ga seg selv det legeme som han fylte med sin ånd, som heter Jesus Kristus, altså Yeshua, Gud til frelse. Et legeme laget du for meg. Det var det som måtte til. Kunne ikke lenger ha et lam som døde for et menneske, men like for like, øye for øye, tann for tann, menneske for menneske. Og derfor en er død, så er vi alle døde. Alt dette har vi jo vært inne på så mange ganger. Men i Jeremias 31, vers 3, sier Herren, med en evig kjærlighet har jeg elsket deg. Derfor så ble min fredspakt ved over deg. Så er det denne kjærligheten i nåtid, så står det at han elsket menigheten for å hellige den. Han ga seg selv for den, han elsket menigheten for å hellige den i det han renset den ved vannbadet i ordet. Det gjorde han ikke for evighet. Det er en rensesprosess etter
at vi kom til troen. Etter vi var kommet troen, så skjer denne prosessen av vannbadet i ordet, renselse gjennom ordet. Vi er født ved ordet, men det er ordet, således som det er mottok han som herre i deres liv, således også vandrer han. Vi mottok han gjennom ordet, således også vandrer han. Vi er gjenfødt ved sannhetens ord, men vi må la sannhetens ord slippe til i vårt liv hele tiden i en prosess. Sånn er det han skriver at han renser dem ved vannbadet i ordet, ikke for å frelse dem. Det med frelse er ikke tema i det hele tatt i Efeserbrevet. Det i Efeserbrevet, la meg si det med et lite forbehold, det er ikke det som er tema i Bibelen. Vår frelse, tema er vår evige utvelgelse. Og hva som ligger i den evige utvelgelse, det er det som er tema. Den evige utvelgelse, den var lik for alle. Det var ikke slik at en dag i evigheten et sted, så bestemte han seg for å frelse deg, og en annen dag neste uke, så tenkte han litt på deg, og så kom han til å tenke på de og de og de og de. Så tenkte han lenge på jødene, og så tok det lang stund, så kom han på kanskje at hedninger skulle bli frelst. Alt hos Gud, hele utvelgelsen, skjer det i ett nu. I ett nu. Men det at du og meg kom inn i det, skjer det gradvis. Forstår du? Og det er det mange skriftsteder på, som vi ikke skal ta her. Men så sier den, for å hellige dem ved vannbad i ordet. I Johannes 17,17 så sier Jesus i den ypperstprestelige bønn, hellige dem i sannheten, ditt ord er sannhet. Hellige dem i sannheten, sier også 1. Peter 1,22, ditt ord er sannhet. Ja da, helliggjørelse, la meg si det så sterkt jeg kan. Helliggjørelse er ikke en forbedring av rettferdiggjørelsen. Det er ikke sikkert at Jesus rettferdiggjorde det, men det var sånn halvt om halvt det greiene. Han klarte ikke helt å rettferdiggjøre det, derfor måtte du spe på med noe selv gjennom vandringen som gjorde det helt rettferdig. Neida, helliggjørelsen er ikke noe forbedringsverk som du kliner utenpå, rettferdiggjørelsen er fullkommen. Er det ikke det han sier i Rombrevet 8, eller? Når han preker der i Romerbrevet 8, en av våre yndlingsversene, for det er liksom den gullkjeden som man henger det ene kjede i det andre av gull, så sier han, vi vet at alle ting tjener dem til gode, er det 28. vers i Romerbrevet 8, alle ting tjener dem til gode som elsker Gud, hvem? Dem som etter hans råd er kalt. For dem som han forutkjente. Kjente betyr ikke at det var noen han ikke kjente, og så var noe, nei, de kjenner ikke, og de kjenner ikke. Det som han vedkjente seg, det et ord kjente her, har med å vedkjenne, som han anerkjente. For dem som han forutkjente, den har han også forutbestemt til å bli likedan med hans sønns bilde, for at han skulle være den førstefødte blant mange brødre. Og dem som han forutbestemte, dem har han også kalt, og dem som han kalte, dem har han også rettferdiggjort, og dem som han rettferdige, dem har han også herliggjort. Hvis du setter et lite ord inn og laver et lite tillegg til Bibelen, så vil det allikevel ikke være ubibelsk. Det vil være under full dekning av skriftens tanke, at for vi vet at alle ting tjener alle dem til gode, som elsker Gud, alle dem som etter hans råd er kalt, for alle dem som han forutkjente, alle dem har han også forutbestemt til å bli likt han med hans sønns bilde, og alle dem som han forutbestemte, alle dem har han også kalt, og alle dem som han kalte, alle dem har han også rettferdiggjort, og alle dem som han rettferdiggjort, alle dem har han også herliggjort. Det er ikke slik at alle dem som han rettferdiggjorde, noen av dem har han herliggjort. Det som gjelder det første, gjelder til syvende og sist, at det gjelder noen som heter alle. Og det er det som er klue i hele Bibelens fremstilling av det fullkomne frelseverket, han sa, det er fullbrakt. Det er fullbrakt. Sånn er det bare. For at han kunne i fremtiden, frelsen, hans kjærlighet, det har noe med fremtiden å gjøre, for at han kunne fremstille 27. vers. Han renset den ved vannbad i ordet, for at han, og nå kom vi inn i fremtiden, kunne fremstille menigheten for treenigheten. Det står ikke det. Men at han kunne fremstille menigheten for seg i herlighet, uten plett eller rynke eller noe sånt, men at den kunne være hellig og ulastelig. Han skulle fremstille den for seg selv. Andre bibel sier for seg selv. For seg står det i vår bibel på den norske, og det er godt nok.
denne frelse og denne fremstilling og hele prosessen, at han fra evighet gav seg selv for oss, at han i tiden frelste oss, som han står, har renset våre hjerter ved vannbad i ordet, presens, og i futurum, altså i fremtiden, kan fremstille menigheten for seg selv uten plett, uten rygge, ingenting, ikke en flekk, ingenting, kommer ikke i himmelen, men noen ting som minner om fall og feil og nedlag, alt er vasket og visket bort i det fullkomne forsoningsverk. Intet urent kommer inn der, sier Johannes, bare de som har tvettet sin kjortel og gjort den ren i lammens blod. Pris til Herre. Ja, men hva da hvis jeg, og nå kommer plutselig Jesus, ping, pang, så er opprykkelsen i gang, og her sitter jeg. Jeg som burde ha bedt den om en skyldning, og som burde ha betalt den regningen der, og som burde ha sagt at det var ikke helt sant det jeg sa til deg i går, og så videre. Hva da, ble du med? Det er ikke for ingenting Peter sier, at jeg må sette deres lid fullt og fast til den nåde som blir deg i del i forbindelse med vår Herre Jesu komme. Den nåde som ble videre til del ved hans åpenbarelse, ved hans parousia, hans åpenbarelse i hemmelighet, altså hans komme på syn. Der vil vi få en spesiell nåde. Det er umulig, altså la meg ikke si det er umulig, men hvis det var sånn at hvert minste lille ting som burde ha vært opp og som burde ha vært brakt til korset, holdt for å si det sånn, til botsbenken, skulle ha vært gjort opp, eller så ble du ikke med, så var det ikke mange som ble med. Men der i det øyeblikk så skjer det et amnesti, der skjer en frigjørelse for alt det. Hvis man lever i det, som vi vandrer i lyset, så er det en automatisk renselse. Det som jeg er med de menn som vandrer i lyset, det er ikke alltid du får tid til å gjøre allting som du skulle gjort, men du vandrer i lyset. Så står det av Jesu Kristi Guds Sønns blod, det renser fra all synd. Det er en veldig fin ting det. Ja da, det er i oppstandelsens øyeblikk, så skjer det noe som gjør at det er hverken flekk eller rynke eller noe som helst. Du er fullkomment plettfri. Og der står det, for den glede som ventet han, led han tålmodig korset. For den glede som ventet han. Det er fullendelsen av frelsesverket som er den glede som ventet han. Det er ikke den dagen du ble frelst, og så var, men det er den dagen da vi går seirende gjennom porten og inn i staden. Og hans menighet er frelst for alltid. Så han varmer, det står, dette legemet som han har som er menigheten, det fører han å varme og bære omsorg for selv for de svageste. 1. Korinterbrev 12, vers 21-27. Øyet kan ikke si til hånd, foten kan ikke si til hånden, jeg trenger det ikke. Eller hodet til føttene, jeg trenger ikke til dere. Men tvert imot, de lemmer på legemet som synes å være de skrøpeligste, de er nødvendige. Han fører og varmer sitt legeme, står det. Akkurat som en mann fører og varmer sin hustru, så gjør han det med menigheten. Ja, men hva med de skrøpelige? Han står her at de som er de skrøpeligste, de kan være de nødvendigste. Legeme som vi synes mindre verd, dem klær vi med større ære, og de lemmer som vi blues ved, klær vi med større blodferdighet. Men våre edlere lemmer trenger ikke til det. Men Gud satte legeme sammen således at han ga de ringeste størst ære, for at det ikke skal være splid i lege, men lemmene har samme omsorg for hverandre. Om et lem lider, da lider alle lemmene med, om et lem hedres, da gleder alle lemmene seg med. Men nå i Kristus, Kristi legeme, vi er Kristi legeme, og hans lemmer hver etter sin del. Hebrever sier vi har en stor opphavsmann som har medynk med våre skrøpeligheter. Han er prøvd i alt i likhet med oss. Derfor sier han, siden vi har en sånn en, så kan vi med frimodighet trede frem for nådens trone. For vi kan få nåde, for at vi kan få miskunn og finne nåde til hjelp i rette tid. Det er et merkelig ord egentlig. Det med rette tid. Vet du hva rette tid? Det følger ikke vår klokke, det følger hans klokke. Etter vår klokke så er han ikke ude i rette tid. Da ville vi hatt han da og da og da, men han har egen klokke, og på den klokka er det en rett tid. For jeg har notert meg det ord som står i Markus 6, vers 48. Du vet da Jesus sendte båten av sted med sine disipler, og selv gikk han opp i fjellet for å be, etter det store brødunderet ute i ørkenen, så står det der i dette verset, og da han så at de var i nød mens de rodde for vinden var imot, kom han til dem ved den fjerde nattevakt vandrende på sjøen, og han ville gå forbi dem. Da han så at de var i nød, de hadde sett at de var i nød hele tiden, men det hadde ikke han sett. Han så at de var nød. Det er når han ser at du er i den grad av nød, at han griper inn.
Vi vil si, jeg er i nød hele tiden, må bare være, forstår du? Men da han så at de var i nød, det, hans, det var jo sånn med da Lazarus var død, så tenkte jeg, hans klokke må jeg stoppe. For det hadde du vært der, så var min bror ikke død. Så det var noe galt i hans timing. Og sånn er det ofte at vi ser på det, at han sier at vi skal finne nåde og hjelp til rette tid. Så får vi hvile i det. At han bærer omsorg for det som en han før, og varmer det og holder rundt det, og bærer omsorg for det selv de skrøpeligste og svageste. Så var det dette med ta Guds fulle rustning på. Han sier så videre her i det tiende verset, for øvrig blir sterk i Herren og hans veldeskraft. Ikke det der Guds fulle rustning, så kan han stå der mot djevelens listige angrep, for vi har ikke kamp mot blod og kjød, men mot makter, mot myndigheter, mot verdens herre i dette mørket, mot ondskapens ånde her i himmelrommet. Ta derfor Guds fulle rustning på, så dere kan gjøre motstand på den onde dag. Og stå etter å ha overvunnet alt, det er ikke verst. Så stå da omgjort og med deres lenn, med sannhet og ikledd rettferdighetens brynje, og med håpet om frelse, ombundet på føttene med den ferdighet til kamp som fredens evangelium gir, og grip for utenom alt dette troens skjold, hvormed dere skal kunne slukke alle den ondes brennende piler. Ta frelsens hjelm og åndens sverd som er Guds ord, i det dere til enhver tid ber i ånden med all bønn og påkallelse, og er årvåkne deri med all vedholden og bønn, for alle de hellige, og også for meg, at det må gis meg ord når jeg opplader min munn, så jeg med fremodighet kan kunne gjøre evangeliets hemmelighet, for hvis skyld jeg er sendebud i lenker, så jeg må tale med fremodighet derom, så således som jeg bør tale. Hva så på det? Ta derfor Guds fulle rustning på. Vi må huske at vi er ikke bare en liten fredelig gjeng med pilgrimer som tasler av gårde mot Jerusalem. Vi er krigere. Det ene er sant, vi er pilgrimer. Og fredelige er vi til de grader. Men samtidig så er vi også krigere. Det er da han taler om bruden i høysangen, så sier han at bruden, hun som heter Sulamit, det er jo hundkjønnsformen av Salomo. Bruden bærer Salomos navn, Salomo, Sulamit, det er hundkjønnsformen. Så sier han, Sulamit, hva vil dere se på henne? Hun er fager som månen, ren som solen, fryktelig som herskare med sine vanner. Det er noe fager til noe fryktelig. Og sånn er det med enhver troende. Han er fager og fryktelig. Er du bare fager, så er det noe galt med det. Er du bare fryktelig, så er det ikke noe bedre. Men det er en kombinasjon. Amen. Vi har kamp mot en velorganisert motstandshær, som Bibelen definerer, og navngir en del av de demonene som vi slåss imot, og hele ondskapens ånde her, de er under Satans kommando. Og tro ikke at Satan er noe dumhue. Han har vært ute i krig litt lenger enn både Napoleon og Hitler og de andre. Han har 6000 års erfaring på å krige og rundlure mennesker, og drive etterretningstjeneste og prøve på alt som han kan. Så, la meg si kamp. Ja, kamp og kamp. Kamp, det er ikke noe du... kamp er ikke bare noe som du oppsøker. Nå har jeg lyst til å slåss. Det er ikke bare noe du oppsøker. Kamp, det er noe som oppsøker deg. Om ikke du kommer til kampen, så kommer kampen til deg. Om ikke fjellet kommer til Muhammed, så kommer Muhammed til fjellet. Det, du oppsøker kampen, men kampen oppsøker også deg. Og mange ganger når du hadde minst lyst på kamp, så står du midt i en kamp som du ikke har bedt om. I 1. Peters brev 5:8, vær edru, våk. Deres motstand og djevelen går omkring som en brølende løve, og søker hvem han kan oppsluke. Står han imot fast i troen? Bibelen er ikke skjult på at djevelen er en sleip og slu motstander, men allikevel, han er ikke uovervinnelig. Så hadde det til at han er uovervinnelig, ja. Men han er ikke uovervinnelig. Vi tror så kan vi seire over han, for han er ikke allmektig. Og det er bare 1. Peter 5:10-11, men all nådens Gud, som kalte dere til sin evige herlighet i Kristus Jesus, etter en kort tids lidelse, han skal dyktiggjøre, stadfeste, styrke, grunnfeste dere, han tilhører makten i all evighet. Amen.
Det er ikke Satan som har makten. Det er han tilhører makten. Og Jesus sa det, meg er gitt all makt. Hvis jeg ikke ser det, så ikke gå ut og forkynne evangeliet. Men hvis jeg ser det, at meg er gitt all makt, så gå ut i all verden. Møt hvilken makt, hvilken isme, sisme, hvilken politikk, hvilken du vil møte, hvilken motstander du vil møte, så gå ut i all verden, for meg er gitt all makt. Ja. Så er det her at han sier til oss i Efesbrevet at der skal stå seirene etter å ha overvunnet alt. Fantastisk, eh? Seirene etter å ha overvunnet alt. 13. vers. Full rustning, hvis du tar Guds full rustning på, så skal du stå der seirene, så kan du motstand på noen dag, og stå etter å ha overvunnet alt. Det er en fantastisk ting, å stå etter å ha overvunnet alt. Hva betyr å ha overvunnet alt? Det betyr også at du har overvunnet nederlaget. Du er kanskje ikke klar over det. Det betyr ikke at du vant i alle slag den seieren som du ville vinne. Men selv nederlaget fikk du seier over. På den måten at nederlaget fikk ikke tak på det så du ble liggende der, men du reiste igjen. Dermed så kan du se noe av det største seier som ligger for en kristen, det er seier i nederlaget. Det er ikke å danse på en lysere sky. Men det å oppleve Guds seier i nederlaget, forstår du? Det er det han som han sier. Det at du selv i nederlagets bittreste øyeblikk ikke snudde ryggen til Gud. Og han snudde heller ikke ryggen til deg. Men midt der, når den rettferdige faller, så faller han ikke til jorden. Det er ingen endelig seier for nederlaget. Men Herren støtter han og holder han oppe. Det er kristenlivets store seier. Du husker, de allierte under krigen, de tapte i slag etter slag etter slag, men vant krigen. Hvorfor vant de krigen? For de aksepterte ikke nederlagene og ble liggende. De reiste seg på det ene feltet etter det andre og nekta å bli et varig offer for nederlag. Og reiste seg og gikk videre, og så er det at de ga seg ikke. Djevelen trodde kanskje at du var slått ut. Du var ikke slått ut, for du gikk ned på Herren, for Herren på kne, innrømte din feil, bekjente din synd, bekjente din feilgrep, reiste deg og gikk videre. Og Satan sto der med skjegg i postkassa. Han trodde han hadde vunnet seier, men du vant seier over ham gjennom nederlaget. Det er en stor seier, det. Stor seier, det som vi kanskje ikke alltid tenker på. Så kan du si at kampen raser fremdeles, og fall og nederlag kommer vi til å oppleve. Men snart er siste kamp utkjempet. Og når vi kommer frem og skal stå for tronen, så skal vi bli stående etter å ha overvunnet alt. Da kan du si, jeg står her, fordi jeg overvant også de gangene hvor jeg hadde lyst til å gi opp, fordi jeg var så svak. Jeg hadde lyst til å bare si til Satan, du har tatt knekken på meg. Men den gang jeg står her for tronen. Jeg står etter å ha overvunnet alt. Det er en stor seier. Og den bør du takke Gud for. Så er det at han taler her om rustningen, som består av fem forskjellige ting. Han sier her at står det omgjort om deres lem med sannhet. Jeg satt og grunnet litt på det her i dag. Og bildet, det er jo hentet selvsagt fra de østlige land, hvor soldatene var ikke kledd i sånne klær som norske uniformer og den slags, men de var jo kledd i kjortler, sånne fotsides kjorter og kjortler. Og så måtte de altså ha et belte rundt seg, som skulle knytte det hele opp med et belte. Derfor sier Peter, og dette beltet dreier seg ikke bare om noe som henger nedover kroppen som en annen kjortel, men Paulus bruker det som et eksempel. Men Peter bruker det også, 1. Peter 1, vers 13. Derfor sier han, omgjord eders sinns lender. Omgjord, altså knytt, bind opp om ditt sinns lender. Og hva betyr det, ditt sinns lender? Det betyr at vi skal binde, vi skal ha et samlet sinn. Vi skal ikke ha et sinn som det går her og det glir ut her. Vi skal ha et sinn som er samlet. Så er det. En konsentrert måte å tenke på. Det skal være en konsentrert tanke, ha et konsentrert sinn. Et belte som heter sannhet skal gjøre at vår tanke er samlet. Ikke en løgn her og en fusk og fanteri der, et kompromiss der, litt sannhet der og litt halvkveder viser der. Men at det skal være et samlet sinn, holdt sammen med noe som er et belte som er sannhet. Efeserbrevet 1,13, i ham har og dere, da dere hadde hørt sannhetens ord, evangeliet, da dere hadde hørt sannhetens ord, sier han, dere hørte sannhetens ord, evangeliet om deres frelse.
Der var kommet hun fått innselt den hellige ånd som var sloft. 4 og vers 21. Om dere ellers har hørt om ham, er blitt opplært ham i ham, således som sannheten er i Kristus. Sannheten er Jesus. Det er bare en sannhet. Og det er den sannhet som er i Jesus. Ja. Jesus sier i sin ypperstprestlige bønn, han sier, de, sier han, de, disse her frelste folka som er her rundt meg, de er ikke av verden. På samme måte som jeg ikke av verden. De er ikke av verden, så sier han, hellige dem i sannheten. Verden kan aldri helliges i sannhet. Det kan ha så mye filosofer og ismo. Det kan være så sant, det som politikerne sier. Men du kan aldri hellige noen i den. Helligelse, det ligger på et annet plan. Det ligger i den åpenbarte sannhet i Bibelen. Du kan disiplinere, kadaver disiplinere mennesker, men sannheten er bare. Og hvem er helligelse for? Det er de som ikke er av verden. Vil man være av verden, så glem det med hellighet. Han sier, disse er ikke av verden, liksom jeg ikke er av verden. Hellige dem. Hvem dem? Dem som ikke er av verden. Hellige dem i sannheten. Glem de andre. De som vil være lik verden, ikke prøv å hellige dem. Men det er de som er annerledes, for du vet, hellig i gresk heter hagios, som betyr annerledes. Det som gjør oss annerledes, det er altså sannheten. Så vi må stå ombundet i vårt sinn, vår tanke med Guds ord, med sannheten, og ikke slå av og ikke kompromisse. For løser vi sannhetsbeltet av oss, så vil Satan snart vinne seier, det kan jeg bare si. Bare gikk slipp av en sannhet, så har Satan fått et fot innenfor. Så kan man si, står de troende i dag ombundet med sannheten som et belte? Er dere sinn og tanke konsentrert og knyttet sammen med de bånd som han gir og fester til sannheten? Med sannheten, er det slik? Ja, noen troende er det. Men veldig mange er det ikke. Og hvorfor er det ikke det? Hvorfor er det ikke det? Vi ser jo hvordan djevelen får makt over troende og over menigheter også. Fordi at sannheten er ikke det som fester og binder det sammen. Det er så mange andre ting. Han sier vi må stå omgitt, ombundet, surra inn i, hva skal du si, i sannhet. Og mange troende har ikke det første av de våpen som nevnes her. De har ikke det. Fordi de rett og slett ikke kjenner Bibelen. For å være ombundet med sannhet bør man først kjenne Bibelen. Det er i hvert fall en ting som er sikkert, at de er ukjent med Bibelens innhold. Hvor viktig det er for å lese Bibelen og gå i møter hvor Bibelens budskap er forkynt og ikke holdt noe tilbake, som Paulus sier, men forkynte hele Guds råd til frelse. Så det er veldig viktig. Ja da, i mange menigheter og mange møter der, så fjernes Guds ord, og Satan liker det. At Guds ord som binder oss, som er det første våpen for å seire mot djevelen, at du er ombundet med sannhet, med ordet. At vårt sinn er knyttet sammen, ikke spriker i alle retninger, men knyttet sammen. Det er det djevelen prøver å fjerne. Derfor er han livredd for de som ble kalt lesere. De som leste Bibelen og fulgte den og trodde på det. Og derfor har Guds ord blitt fjernet fra mange forsamling og mange talestoler. Nummer 2, han sier du skal være ikledd rettferdighetens brynje. Vi skal ha rettferdighetens brynje. Ikke bare den rettferdighet som du får i frelsen i Jesus Kristi rettferdighet, men den tilegnede rettferdighet i en vandring med han, i en erfaring med han, vokse i nåde, vokse i kjennskapet, tilegne seg erfaringer i krigen. At det er gjennom rettferdighet at du får et sikkert vern. Du får et sikkert vern. Hvis djevelen får en troende til å begå urettferdighet, ja, da har han fått et grep om han og kommer lynraskt til å komme fordømmelse. Har du begått en urettferdighet og ikke gjort den opp, så kommer Satan med en gang med fordømmelse og med anklage. Og da er du blitt svak. Dersom vårt hjerte fordømmer oss, er Gud større enn vårt hjerte. Men dersom vårt hjerte ikke fordømmer oss, så har vi frimodighet for Gud. Da mister vi frimodigheten i kampen, hvis vårt hjerte fordømmer oss. Er vi sloven med kristenlivet, så mister vi noe av slagkraften. Vi mister ikke frelsen, men vi mister noe av slagkraften i kristenlivet, og gjør oss ikke til så gode soldater. Så denne brynjen i den gamle
rustningen, det var beskyttelse mot det mest sårbare som var, brystet, brynjen, brystet, for nemlig inni brystet lå hjertet. Bevar ditt hjerte fremfor alt som bevares. Det er der som Satan retter sine onde, brennende piler imot. Så får du inn av de pilene, fordi du har ikke den brynjen, du har ikke den rettferdighetens brynje her, får han inn en pil, og den rammer samvittigheten, og du får en vond samvittighet, så blir du usikker til strid. Det er bare med en uskald samvittighet at du er fit for fight. Det er bare da at du kan riktig stå på. Det tredje punktet er ombundet på føttene med den ferdige til kamp som fredens evangelium gjør. Det er ikke det samme som å ha fred med Gud. Men det er å ha den freden som evangeliet gir i deg. Den fred som vet at du møter en fiende, men han skal... Du vet, David sier, jeg ser med lyst på mine fiender. Ja. Tror du når Mark Tyson eller hvem du måtte møtte en eller annen som kom løpe inn med noen boksehandsker, at han gruer seg til kampen, han bare gleder seg til å sende han i kanvasen? Ja. Og sånn er det David sier, jeg gleder meg over mine fiender, for da får jeg anledning til å bruke noe av den fighting spirit som jeg har. Da får jeg Guds kraft over meg, da kommer denne ånd over meg som gjør at jeg gjør fienden til intet. Og det er det som har med Guds fred å gjøre, som skapes i vårt hjerte med en erfaring av evangeliets sannheter. Det har med erfaring å gjøre, og den erfaringen når du har levd med Jesus en stund i evangeliet, så har den erfaring av sikkerhet og fryktløshet i kampen. Så sier han at du skal være ombundet under føttene, det er jo skoene. Og når du har sko på, så viser du at da er du redd til å gå. Har du ikke sko på, så må du jo bare stå stille da til du får de på. Så skoene, det viser at du har akt å gå fremover. Hvis du ikke akt å gå fremover, så ikke tenk på skoene. Men tenk om du går fremover i striden, så få på skoene. Det er jo det har med å gjøre. Så ser han i det fjerde, grip foruten alt dette troens skjold, hvormed det skal kunne slukke alle den ondes brennende piler. Grip foruten alt dette. Først har han nevnt ting som er viktige, så sier han, men du må ikke stoppe her, foruten disse tingene her. Med belte og med brynjen og alt dette her, så må du altså gripe troens skjold. Det viser hvor viktig det er. Så har vi alt det andre, men ikke skjoldet, så blir vi altså et lett bytte for fienden. Det er troens skjold. Hva er det for noe? Troen kommer av forkynnelsen, forkynnelsen kommer av Guds ord. Så hvis du lytter til forkynnelse og bygger et skjold rundt deg, forstår du? Et skjold rundt deg. Ikke bare med ett vers, ikke bare med det ene verset. Du holder det ene verset foran deg hele tiden, og så kommer plutselig jævlen og skyter inn en pil som ikke har noe med det verset å gjøre. Og så der ligger du. Der ligger du rett ut. Så derfor er det at Bibelen har gitt oss 31.102 vers. For hvis du har disse løftene, disse forgjelsene, disse kraftsatsene i Bibelen, i et skjold, så er det ikke ei pil, sier han, som kan treffe det. Alle den ondes brennende piler treffer et eller annet. Ikke sant? Det er veldig viktig at vi har det. Så hvis det, han kommer med ei pil, det står skrevet, så har du ei pil som... Det står atter skrevet. Altså, du har noe som kan parere et hvert angrep. Selv bibelske angrep, det står skrevet. Har du et motangrep mot? For du kan mer av Bibelen enn det djevelen har. Ta frelsens hjelm, det var det femte. Så sier han, du må ta den på. Det er altså noe over vårt eget hode, en voksende forståelse av hva frelsen er. Noe som ligger over til frelsens hjelm. Og er det noe vi trenger i den tid, så er det virkelig å beskytte vår tanke. Så ikke alt mulig kommer inn og får plass her, men en hjelm av frelse over hodet. Vi har preket om det mange ganger, men det har med å se storheten i frelsen. Ja. Frelsens hjelm. Mm. At det er noe stort. Og synes ikke du at frelsen blir større når du hører at den er fra evighet? Og at den er for i dag? Og at den gjelder for evig? Ja, takk. Og jeg bare skal ta med tre vers, tror jeg, på det. Efeserbrev 2:8. For av nåde er dere frelst. Mm. Jeg ser ikke noe å gjøre med det. Der er du frelst. Det er altså skjent. Ved tro, det er ikke av deg selv, det er Guds gave. Ikke av gjerninger for at ikke noen skal rose. Så står det i 1. Korinther 1:18. For ordet om korset er vel en dårskap for dem som går fortapt, men for oss som blir frelst, er det en Guds kraft. Så er det altså at du er frelst, og så blir du frelst. Paulus sier til Timoteus, hvis du lærer dette, så frelser du deg selv og de som hører på det. Den som holder ut inntil enden skal bli frelst. Ikke sant? Du har en frelse i løpet av kristenlivet. I 2. Timoteus 4:18, Herren skal fri meg fra all ond gjerning og frelse meg inn i sitt himmelske rike. Han vær æren i all evighet. Amen.
Han skal frelse meg. Sluttfrelsen er når vi går gjennom porten og inn i staden. Seden står i fare inn til høsten, men han har sagt at ingen kan rive det ut av min hånd. Men allikevel sier det sluttfrelsen, som vi var inne på her i sted. 1. Tessalonikerbrev 5:8. Men vi som hører dagen til, la oss være edru i kledd troens og kjærlighetens brynje, og med håpet om frelse som hjelm. Ja, men vi er jo frelst, trenger vi da håpe på frelse? Ja, håp om den evige frelse. Det er altså, sier han, det skal vi ha som en hjelm. Så han sier, når du går ut i kampen, så gå inn i kampen med det at du har en evig frelse. Ikke gå inn i kampen med det at nå møter en fiende som kommer, kanskje tar frelsen ifra meg. Ha en frelse som en hjelm, og si til hans motstand, du kan aldri ta frelsen fra meg, for jeg har håp om evig frelse som en hjelm. Ingen kan ta den. Veldig viktig å ha med det. Så står det som nummer 6, åndens sverd som er Guds ord. Hittil har vi hørt om forsvarsvåpen, alle de andre tingene som er nevnt her, de 5 punktene, det er forsvarsvåpen, og her kommer altså et våpen som er både et forsvarsvåpen og et angrepsvåpen. Vi skal huske, han sier, grip for utenom alt dette, åndens sverd som er Guds ord. Så må vi altså huske at åndens sverd er et forsvarsvåpen, men det er også et angrepsvåpen. Hvis man bare må bruke Guds ord til å forsvare seg med, da er man jo ikke noen god kriger. Da er man ikke noen god Jesu Kristi stridsmann. Men man må også bruke det til å angripe. Til å gå til angrep i striden imot ondskapens ånde her. Det Jesus gjorde når han møtte djevelen der etter dåpen, ikke sant? Åndens sverd, han sier grip for utenom alt dette, åndens sverd. Han sier ikke teologiens sverd. Det er ikke noe mot teologi, teologi betyr bare læren om Gud. Men den tørre, skolelærte teologi som hjernen klarer å akkumulere, det er ikke åndens sverd. Åndens sverd er det åpenbarte ord. Åndens sverd er det åpenbarte ord og ingenting annet. Ikke sant? Ja. Gi oss i dag det daglige brød. Det betyr det som jeg kan fordøye og som hjelper for i dag. Ja da, så det kan bare brukes ved ånden. Åndens sverd, det kan ikke brukes bare for å diskutere og hva skal du si, og vise frem noen talekunster. Åndens sverd som er Guds ord, det må altså brukes i ånden. Derfor sier han at vi må bruke det i ånden. I vers 18 sier han, i det vi til enhver tid bedre i ånden. Hele tiden må åndens sverd brukes med en stadig kontakt med ånden. Vi ber i ånden. Kjære Gud. Gud er jo ånden. Gud er ånd, sier Jesus i Johannes 4. Vi ber, kjære Gud, nå må du vise meg hvordan jeg skal bruke ordet. Sannheten tro, men i kjærlighet. Forstår du? Sånn er det. Sånn er det. Så sier han i det 18. og 19. verset, og da er vi kommet til veis ende. Så sier han, i det der til enhver tid bedre i ånden, med all årvåkenhet og bønn for alle de hellige, også for meg. Han sier bønn for alle de hellige. Hvorfor sier han ikke bønn for alle mennesker? Nei. Nei. Jesus selv sa i den oppåste bønn, jeg ber ikke for verden. Så hvis ikke han bar for verden, hvorfor skal vi be for verden? Han sier han ber for de som er utvalgt. Han ber for de utvalgte. Nå vet ikke vi hvem som er utvalgte, derfor ber vi for mennesker. Men det er med tanke på de som han har utvalgt ifra verden. Bønn for alle de hellige. Så sier han, sånn at må be også for meg, sier han. Sånn at når jeg som en apostel og predikant opplader min munn, at det må komme noe vedtuk ut av det, opplader min munn, så jeg med frimodighet kan kun gjøre evangelisk hemmelighet. Jeg har den inni meg. Men det som er vanskelig, det er å sette ord på, det har du merket det når du skal... Når du skal gi uttrykk for et vitnesbyrd som du har i ditt indre, vanskeligheten er å klede i de riktige ordene. Og det sier denne store mannen Paulus. Han var ikke akkurat noen sånn oratorisk begavelse. Han var bedre til å skrive enn til å preke antagelig. Det skriver han jo selv om. Men i alle fall så sier han at det må gis med ord, så at jeg kan sette de riktige ordene på de riktige tankene. Han sier til Timoteus at du må være som en arbeider som ikke har noe å skamme seg over i det på en rett måte lærer oss sannhetens ord. Og sånn må vi alle sammen. Og så sier han at han er sendebud i lenker. Og så sier han at den ytterligere tilstanden med det skal Tychikus fortelle om han den elskede bror og tro tjener i Herren.
som jeg sender til dere, for at dere skal vite hvordan det er med oss. Han vet at menigheten er interessert i hvordan det går med en plaga og fengsla og torturert apostel. Han vet at menigheten er interessert i å stå med i bønn, i ånden. Derfor vil jeg sende en broder, og så vil jeg fortelle hvordan, og så skriver han videre om fred være med brødrene, og kjærlighet med tro for Gud, Faderen, Herre Jesus Kristus, nåde være med alle dem som elsker vår Herre Jesus Kristus i uforgjengelighet. Fantastisk, ja? Ja. Vel, det var litt om Efeserbrevet.